Joakim Elstad. De som kjenner deg best, de kaller deg for Joe. Ja, de gjør det. Ting skal gå litt raskt, ikke sant? Så Joe. Joe. Så litt raskere enn fulle navnet. Du har jobbet i Sopra-Seria ganske mange år nå. Ja. Begynte som nyutdannet. Mm. Fortell om den første perioden som helt nyutdannet. Rett fra... Ja, kom rett fra skolebenken. Jeg fikk jo jobb da, ja, mot slutten av studiet, et år før jeg var ferdig omtrent. Ja. Da kom Sopra-Seria på besøk og hadde noen intervjuer. Og jeg var solgt med en gang. Jeg, litt av bedriftspresentasjon og tur ut og spise på restaurant, så var det liksom, her skal jeg jobbe, tenkte jeg. Der er vi gode. Her er det, der er fett. Hvordan er det første tida? For jeg har hørt at det er jo ganske mye som å lære, så det er mye kurs og mye sertifiseringer, ja, og ut i oppdrag. Og fortell litt om hvordan har det vært. Jeg startet jo som det man kaller graduate, da. Ja. Og da går man inn i et sånn opplæringsløp, kan man si. Men det er ikke bare faglig. Ja, jeg vil si det er mye fest også, egentlig. Ja. For da får man venner også, gjør man ikke? Og det er det som er så viktig. Ja. Du må skape samhold i jobben, og det er liksom når du skaper nye venner og samhold, at du klarer å fungere på en god måte. Da. Ja. Fortell meg litt hva du har lært da, fra du var graduate og frem til i dag. Fra studiet så har jeg en teknisk bakgrunn, ikke sant? Men i jobben som konsulent så kan du ikke bare jobbe teknisk. Du må lære litt sånn forretning og hvordan kan du bistå en kunde da. Litt utover det tekniske man holder på med. Så mye av de kursene man kan delta på internt, det handler jo ikke bare om tekniske ting, men også litt sånn omkringliggende, organisatorisk og... Myke ferdigheter, rett og slett. Ja. Men la oss grave litt i det tekniske da, for det kan ikke jeg så mye om, så jeg har lyst til å lære meg litt av det da. Ja, det ikke fa- hva slags faggruppe er du tilhører? Jeg tilhører communityet som heter Microsoft Cloud. Det er et fokusområde på Microsoft sin skyleverandør, da, eller skytjeneste Azure. Hva er den største utfordringen for kunden i dag? Altså, er det hvilken skyleverandør du skal velge, eller hva kan jeg bruke deg til? Jeg bruker meg til alt. Ja. Jeg kan lære meg alt. Ja. Men jeg vil si, største utfordringen, det er jo litt på valg av skyleverandør, men det er ikke så mye å si hvilken sky du velger, ikke sant? Alle kan løse utfordringene du har, men du må jo stacke opp med de riktige folka. Så velger du AWS, så må du ha noen som kjenner til AWS. Velger du Azure, så må du ha noen som kjenner Azure. Heldigvis har vi jo fagmiljøer på begge områder. Så det er stort sett Amazon og Microsoft det går i? Ja. Og noe Google, kanskje? Og litt Google. Ja, ja. Ja. Hvordan er det du holder deg oppdatert? Fordi tempoet i sky, den er ganske høy. Så man må jo lære seg noe nytt hele tiden. Fortell litt hvordan du fokuserer og bruker tiden din på å holde deg oppdatert. Ja, heldigvis trenger jeg ikke gjøre all jobben selv da. Nei. Vi har jo disse communityene, faggruppene, og jeg er jo en del av Microsoft Cloud. Og der har vi to flinke ledere, community-ledere. Som liksom har lagd en plan gjennom året da, på samlinger da, hvor det inviteres folk fra samme community eller andre community for å dele sine erfaringer. Så på den måten så får jeg faglig påfyll og inspirasjon og sånt. Ja. Men i tillegg så tar jeg jo sertifiseringer og innenfor det jeg har lyst til å gjøre da. Fortell meg litt sånn, Hva er det du gjør? Hvordan er hverdagen din? Altså, jeg sitter jo i den nederste byggeklossen, som er infrastrukturplattform. Og måten man gjør det her på liksom, i den moderne tid, da, er at du beskriver infrastrukturen som kode, og så trykker du på en knapp, og så får du det du har beskrevet i skyen. Da. Så jeg sitter egentlig daglig og skriver i IAC-kodespråket som heter Bicep. Man har også Terraform, som vi også skriver litt i. Og så ruller vi ut infrastrukturen med det språket. Da. Og det gjør at vi kan være ganske raske på endringer. Da. Og vi kan rulle tilbake endringer. Så har vi alt vi trenger å gjøre et standardisert oppsett. Da, som vi også kan rulle ut til mange, hvis vi ønsker det. Flere ganger automatisert. Mye snacks. Jeg lager som jeg forstår, og så skal jeg videre. Det er bare nikke. Ja, nei. Det høres veldig spennende ut, men til syvende og slutt så skal man jo levere verdi for kunden. Kunden har bestilt noe, og ønsker å liksom gå fra en eller annen nå-situasjon til ønsket situasjon. Ja. Hvor mye fokus har du på det? Det er jo det som er hele fokuset, egentlig. Ja. Det blir dumt hvis jeg gjør noe uten noe mål og mening. Ja. Så vi har jo daglige sjekk-inner hos kunden, hvor vi liksom ser, ok, gjør vi det riktig?
Er det liksom noe vi må justere på? Har det kommet til nye behov liksom, som vi skal ta med inn og prosjektere og starte å utvikle på? Ja. Så hele tiden så er det å sjekke at vi er på riktig vei da, og leverer det vi skal levere. Skjønner. Sitter du alene, eller jobber du i et stort team? Eller ja, det er et, vi er 6 stykker. Ja. Litt blanding mellom intern fra kunden og noen folk fra Soprasteria. Hvordan har det gått til de siste prosjektene? Får du noen tilbakemelding på det arbeidet du og teamet ditt gjør? Ja, stort sett positive tilbakemeldinger. Stort sett? Ja, ja. Ja, bare, hvis det er lov å si. Ja, ja, ja. Hva føler du da? Er det noen stolte øyeblikk som du kunne tenkt deg å dele med oss her nå, eller? Der jeg er i det prosjektet jeg er i nå, da, så har vi liksom den infrastrukturplattformen jeg har snakket om. Ja. Og den har jo blitt anerkjent av Microsoft også, og blitt vært med på Ignite, som er en stor konferanse fra Microsoft. Ja. Og de har også tatt litt av de konseptene vi har lagd og byttet det inn i sin egen referansearkitektur. Mm. Så vi har liksom gjort mye gode ting da, ja. Som også store Microsoft har lært av. Hva med motsatt da, når man ikke får det til, og kanskje tråkker i salaten? Har det vært noen episoder der? Du antar at vi ikke får det til, liksom? Nei, men altså, det er jo sånn man lærer, så, ja. Så jeg tenker at du sikkert ryker på noen som heller. Ja, det hender vi gjør noen endringer som vi må rulle tilbake på da. Ja. Det skjer. Ja. Så vi har hatt noen nedetider og sånn, men det snakker vi ikke høyt om. Nei. Nei. Men sky er jo vinden. Jeg tenker jo at veldig mange kunder er på en skyreise, så vi trenger vel sikkert flere folk også. Trenger mange. Ja. Det er jo evig med oppdrag på sky og alt for mye å gjøre. Ja. Jeg trenger flere inne i mitt team, så bare å... Ja, jeg fikk lyst til å jobbe med Joel igjen også. Men litt tilbake til det vi startet med da. Si litt om hvordan kulturen er i Soprasteria. Jeg føler vi, det er en gjeng med likesinnede, ikke sant? Mm. Jeg går på jobb og møter liksom kule folk som er liksom ståpåvilje og som har lyst til å gi en innsats da. Mm. Og når du trenger hjelp da, hvordan får du den hjelpen du trenger? Da er det bare å snu seg rundt, og så har du liksom noen i samme fagfelt som deg selv som kan bidra. Alle er kjempeinteresserte i å dele hele tiden da. Hva med de sosiale gruppene? Jeg hører at det er ganske mange av de. Er du med i noen av de? Jeg er veldig aktiv i mange av de. Ja. Blant annet bastugruppa. Bastugruppa? Mm. Surfegruppa. Så var jeg nylig på kajtetur på Haugastøl på Hardangervidda. Ja. Dritfett. Kjempespennende. Mm. Utrolig hyggelig å snakke med deg da. Ja. Hvis vi må jo avslutte med noe personlig da. Altså, personlig. Må jo presentere oss selv ofte, så er det jo er det en del ting som vi ikke pleier å si. Har du lyst til å dele noe som du ikke pleier å si om deg selv i dag, eller? Oi. Ja. Sånn fun fact, liksom. Sånn fun fact. Men det er jo, hva med sånn... jeg blir alltid satt ut på sånne der fun facter. Ja, det er litt meningen også. Ja. Ja. No pressure. Kan ikke bare finne på noe. Jeg er glad da, jeg er glad da. Jeg pleier å si at jeg er glad i Pepsi Max. Å ja, og det er så enkelt. Det er jo så kjentlig. Det er lavterskel. Ja, ja, det er lavterskel. Ok, jeg drikker ikke brus da. Nei, du drikker ikke brus? Nei. Nei, så bra. Ja. Jeg føler at jeg har blitt litt bedre kjent med deg som person, men også hva du driver med. Det høres så spennende. Så Team Joe er jo veldig interessant. Bli med Team Joe. Det er jo det beste teamet. Ja. Takk skal du ha, Jakob.